Das ist das mit mir. Das ist mit mir, das ist mit mir. Das ist mit mir. Das ist mit mir. Das ist mit mir. Jeg mener vi vinner. Jeg har sagt det selv. Dere vet hvilket lag dere skal heie på. Hvorfor jeg har hatt på Oppsal-drakten, men de har den på seg. You already know, det ferdig. Jeg vil ikke si det. Spiller nummer 4, Helene. Sønsvold! 5, Røkkalero. Yeah! 7, Niklas Hedingsen. Yeah! 9, Joachim Meisingsen. Yeah! 10, Terje Gnaldi. 11, Thomas Le. 13, Ola Johansen. Jeg trenger ikke å si noe mer. Det er bare å se stillingen.